Hei, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så er det Road to the Knockout, så vi skal selvfølgelig pakke noen. Før vi opper i det, kan jeg få 6,3,5,6 like? Takk! Kjør! Hører dere meg, eller? Ok, hør på meg da, hvis dere hører meg liksom nå. Vi har nemlig fullført bronselagmester, sølvlagsmester, kan vi si 250k-packs, pluss første eiermester, som er 100k-pack, pluss at jeg mangler en seier i Rivals for å få enda en 100k-pack. Så vi kommer til å ha noe bra packs klokka 7 når Saka Road to the Knockouts kommer, sånn at jeg kan packe han, sant? Jeg må prøve å vinne en Rivals-match før 7. Det er målet. Jeg håper bare at jeg klarer å vinne en kamp før Bellinghamen min går ut av lån, så jeg har 4 kamper på meg. Nå skal jeg spille min første kamp i 4. divisjon. I'm gonna go bold. Da er vi to, ass. Åh! Han har ikke fullført dansefatet. Oi, Gjerdiv er jo enklere. Straffe! Kan ikke skli inn i egen 16, vet. Åh, 2-0-0. Slapp inn! Det var 2 ganger ballen spratt borti foten til spilleren min, og så fikk han tilbake, ass. I love this game. Leder 2-0. Nå ligger jeg under 4-2, ass. Den spratt i noier, den. Straffe! Ja. Altså, men... Får vi se, da. Barcelona. Oi. Saliba. Lewandowski og Ansu Fati. Der er du... Nesten god. Ja, Hans Lewandowski får det til, da. Min bomma de der, han. Åh, det... Kan ikke bli straffe når det, når det skjer 5 dager etterpå? Nå! Tverlegger! Ahai! Ja, jeg skårte! Nei! Lewandowski klarte ikke sånn der. Deilig tap. Nå har jeg 2 kamper på meg, ass. Jeg har 2 kamper igjen på Bellingham, og jeg må vinne igjen bare. Nei! Så tar han gjest. Åh. De tok gjest og trykket med en gang, ass. Så møter jeg Smith og Donovan på spiss her. Deilig! Jeg kan ikke spille mot 2, ass. Det er no way. Ja, hvis de skårer en til, så er jeg peace out. Greit. Jeg gidder ikke å spille mot 2, ass. Nå har jeg 1 kamp igjen på Bellingham. Sui! Ansu Fati, jo! Fyseren! Åh! Vakkert innlegg! Åh! Jeg rekker det, vet du. Rodrigo tapper inn. Straffe! Jeg elsker å cancele den der nye finta, ass. Yes! Rodrigo! Rage quit! Der har vi den. Takk for innsatsen, Bellingham. Nå trenger jeg bare at Player of the Month-en hans kommer. Men dette var grunnen til at jeg ville ha en Rivals-seier, by the way. 100k-pack. 50 Rivals-seire. For den inneholder saken, nemlig. Sjekk her, da. 1 100k-pack. 200k-pack. 1 50k-pack. 2 50k-pack. 3 50k-pack. Ja, 200k-pack. Så 3 50k-packs. Det holder til en Road to Knockouts. Åh, klokka er 7! Klokka er 7! Bellingham, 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 Bruno Guimaraes. Men han kommer jo ikke til å få upgrade. Haaland, Saka, som jeg skal pakke. Deilig blir det. Det blir helt nydelig. Rauten, don't care. Saka is mine. Ja, men der er det packs. Start med gullpakke. Fransk, keeper, Samba, Castellanos. Gullpakke nummer 2. Madrid, Chanda. Jeg kjører 2-player packs. Jeg skal pakke Road to the Knockouts. Japan, Cam, Kamada. Way. Fransk, midtstopper, Arsenal, Pesk, Kimpembe. Kimp! Nei! Hadde jeg fått Kimp, så kunne jeg solgt Kimpen jeg har, og så Kimp. Spain! Ja, Barca, Barca. Don't care, ass. PSG, da. Toler. Premium gullspillepakke. Fransk. Arsenal. Kan jeg få Saliba, eller? Er det mye å be om? Grebo Val. Venstrebekk. David. Liten blandet spillerpakke. Spania, SM, HB, Carvajal, Aur. Porro. Hvor er jeg vekk her, da? Spain. Venstre. Oyarzabal. Nei, Bars. Salma. Paraluelo. Nå er det big boys her. 350k-packs og 200k-packs. En. Bare en i dag. Start med italiensk keeper. Donna. PSG. Nei.
Med rett. Kim Pempe! Oi! Get in there! Da kan jeg selge den jeg har. 50 koppack, nummer 2. Blue. Nederland. Cam. Cam spurt. Rord. Rord. Timber. Ok, siste 50 koppack, for det 200 koppacks. Og Road to Knockouts i denne packen her nå. Deilig. SM. Laporte. Åh! Gabriel! Oi, det her var jo ganske bra rate. Oi, det her var litt, det her var litt kul pack da. Ja, men 200 kopecks. Come on, come on, turn the radio. Brasil, bra... Jeg packa deg nettopp. The best Brazilian centerback in the world. Men jeg packa deg nettopp, Chomi. Nobs. Siste. Blå. Norge! Martin! Kommer ut i Arsenal-trøya, vet. My goat! Beste norske spilleren noen gang. Ramsdale! Oh, for en pack! Jeg vet ikke hva det er for shareplay her nå. Jeg har bare åpnet packs helt til vi får en, en kort. Unai! 2x85, da. Nå. Ja, det er grønn! Vent, hæ? Hva så skjer? Jeg ser, det er jo special. Dobbel. Gå inn. Hei! Road to Knockout. Edin Dzeko. Benzema og Edin i samme pack her. 5x84. Nå smeller det igjen. Få se deg. Nei. Hvem er... Åh, Miedema. Dobbel. Miedema. Snu deg da. Kort. Oi. Donna. Oi. I søren, det er spennende med dobbel, ass. Your smile is like a breath of spring. I søren har jeg savnet Shareplay packs. Det er jo helt fantastisk. Og bare bliff. My Nan. Åh, den er ikke dum. 50k pack. Polen. Leva. Fordor. Leva Angolski. Leva er one thing only, ass. Fordor. Nana, what's my name? 100k pack. Belgium. What is this backløka? Kevin fra Bryne. Who are John Stones? Han er god da, må jo være det. English. Right back from Liverpool. Trent Alexander-Arnold. Åh, dobbelt. Det er dobbelt. Ikke tull. Double. Double trouble. Hvem er det? Oberdorf. What's this? We got one. A shadow. Two. Way. Og så er det blå linje. Nei. America. Oi. Vent her. Oran. Allison. Er det det som kom inn? Det er godt vi ikke er fra Nord-Norge, si. Ah. Er det bra, eller? Hey. Nei. Oi. 1993, ja, tror jeg også. Ja, men kan du slutte å dukke opp, El? Åh, der er vi. Holland. Feyenoord. Viffer. Sjekk kortet her, da. Damn. Ok, vi kjører 5x84 før 100 kopex, faktisk. Fordi nå smell. Nei, hvor er promo, da? Nederland. Midtstopper. Vann. Bayern. De Ligt. Det likte vi ikke. Çalhanoğlu. Oi, Jesus. Diaby er bra da. Diaby er jo søren med 50k jo. 100k pack. Tysk. Voldsomt til tyskere her i dag da. Neuer igjen. Manuel. Åh, hvor kommer ikke du opp? Jeg vil heller se den liksom fleren da. Han packa 4 Road to Knockouts. Vi har snart packa alle. Alle de beste her. Ok, siste 100k pack. Og så er det ikke... Portugal SA. Jota. Fy søren, han er dårlig i FIFA ass. Klarer ikke å slå meg en gang. Det Bruno Guimarães-kortet er bra, ass. Men han har ikke noe playstyle pluss. Så får han mest sannsynlig ikke noe upgrade, tror du det? Hvor dyr er det å gjøre han da? 85, 86, 87, 86. Glemmesak. Så, tusen takk for å se på. Hvis du likte videoen, klink igjen en like. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Shalom, boys!